Vi må bli et land som kan leve av kunnskap etter at oljen tar slutt. Vi må bli et land der vi våger å betale det det koster for å satse på dere unge. For det dere som må komme først. Vi må bli et land for Miriam Iben Rushd. For vi trenger ikke færre gode krefter. Vi trenger flere! Har ofte blitt omtalt som pengepartiet. Og noen vil si med rette. Men det skal ikke vi være lenger. Vi skal være partiet som satser på kunnskap. For det dere som må lyse opp og finne ut hva det vi skal leve av. Hva det som skjer? Jeg har lagt ut noe om deg. Få se det i bilen. Hva som har lagt ut om meg? Vi tar det i bilen. Vi har muligheten. Og vårt parti har også vilje. Denne gangen er det kunnskap vi må reise ut med. En ny vikingtid med motsatt fortegn. For denne gangen skal vi reise ut og gjøre verden bedre. Jeg har ikke kommet til det spennende nå, altså. Hva dette her for noe? Det har nettopp kommet uttalelser fra deg, der du kommer med veldig dårlig karakteristikk av din egen finansminister. Hvor har du det fra? Fra et Brennpunkt-intervju som akkurat har blitt publisert på våre nettsider. Han er bitter. Han er skuffa. Og han er min nestleder. Det var litt vanskelig, ikke sant? Men hvorfor valgte du da han som din finansminister? Det er andres eiendom du spiller av deg. Jeg har aldri valgt han. Det var for å skape fred i partiet. Problemet hans er at han mangler visjonen. Noe enkelte karrierepolitikere ofte mangler. Uten visjoner ser det fort ut som du vil ha makt, uten at folk helt forstår hva du skal bruke den til. Så han er vel en slags... en hertugskul. En som vil ha makt, en som vil ha sin plass i historien, men ikke helt forstår hvorfor. Han vet ikke hvorfor, han bare vil ha den. Når noen endelig tar ham med buksene nede, så er det når han pisser på meg. Dette her er dine egne ord om din egen politikk. Det er et intervju gjort med NRK med bindinger. Det skal ikke ut før etter at jeg har gått av. Hva er hensyn? Kan jeg få lov til å fortsette? Kan jeg få lov til å fortsette det jeg har kommet for deg? Her har jeg åpenbart ikke vært tydelig på hvorfor dere fikk lov til å filme. Vi avbryter denne pressekonferansen nå. Vi kommer tilbake til senere. Bare på en kommentar.